dagens Dublin ved 75-6 Kristiania-pokalen. Favoritten står på lengst i leggsretten Gyldenbalder og Kai Johansen. 2700 meter skal Gyldenbalder gå. De på strek skal gå 2160. Vi er i gang med Kristiania-pokalen 2012. Opp med galopp for 7 Alsakefaks. Det er 5 Dragon, 6 med Victor som det kjappeste. 7 Alsakefaks ned igjen. Deretter 2 Hamid Balder, 4 Doktiaros. Deretter så har vi nummer 11 Teoblesa. Bak den så har vi nummer 9 Pedrus. 7 Alsakefaks, Ingrid Spoene. 4. Utvendig har 10 Finland Kongen. 3. Utvendig på den første svingen. Gått i gang fra 40 meter nå, så Tulsrud Tia. Stykke ned til de fra lengst tillegg. 13 Gilden Balder drar i disse. Bak seg 14 Vestfoldfaksen og 15 Stjernejerven. 5 Dragon der fremme, 6 med Victor i ryggen. Utenfor den så har vi nummer 4, Doktor Jaros. Han utvendig er det på 12, Jotun allerede. 3. Utvendig har 10 Feinland Kongen i lederryggen, 6 med Victor. Bak den nummer 2, Heimir Balder. Første 5 meter, 27,6. 5 Dragon der fremme, 6 med Victor i ryggen. Fortsatt 4, Doktor Jaros uten ryggen. Han utvendig på 12, Jotun. 3. Innvendig 2, Heimir Balder. 4. Innvendig sitter nummer 11 Teoblesa. Utenfor den 3. utvendig nummer 10 Finland Kongen, deretter 8 Ulsrud Tia, bak den 13 Gilden Balder, bak den 14 Vestfold Faksen og bak den 15 Stjerne Jerven. Lydryggen fortsatt på 6 med Victor, bak den 2 HM Hyrd Balder, bak den nummer 11 Teoblesa, bak den igjen så har vi 9 Pedrus, 15 1201 så er de på gang der bak. 7 Alsakefax skal levere på ny. 13 Gilden Balder først ut i spoene, men er langt frem fortsatt. Første 1026-8. Rundt igjen av Kalblodskøppens finale. Det handler om Kristiania-pokalen med 5 Dragon, 4 Doktiaros. Bak disse nummer 6 som er Victor. Han utvendig 12 Jotun. 13 Gilden Balder fortsetter fremmarsjen av SF 14 Vestfoldfaksen og 15 Stjernejerven. 3. Utvendig 10 Finland Kongen bak den 8 Ulsrud Thea. Lederyggen fortsatt på 6 med Victor som bak seg 2 Hoimir Balder som bak seg har 11 Teoblesa og 9 Pedrus. Ut på siste langsiden så er også 12 Jotun på vei frem. Det er 5 Dragon fortsatt der fremme. 5 Dragon, 4 Doktiaros, 12 Jotun i bredden. 13 Gilden Balder forsøker fortsatt i lederyggen 6 med Victor. 14 Vestbolfaksen også med i spoene 15 Stjernejerven forsøker. Galopperer 12 Jotun, 5 Dragon, 4 Doktiaros, 13 Gilden Balder, da i bredden bak disse 6 Smed Victor. 500 meter etter 27, 26 tog de første 1500. 5 Dragon, 13 Gilden Balder har fått opp tampen, trykker nummer 5 Dragon på den siste svingen. 14 Vestpolfaksen forsøker, 6 Smed Victor med der fremme. Deretter har vi også nummer 2 HM Hild Balder. Det er 5 Dragon på vikende front, 13 Gilden Balder er i ferd med å overta. Vi har drøy drøy spor, 15 Stjernejerven, 8 Ulsrud Thea, men det er en bra bit frem til 13 Gilden Balder, som kommer først ut i oppløpet. 5 Dragon nærmest, der etter 6 med Victor, 2 Hamid Balder, vi har drøy drøy spor, langt der ute, nummer 8 Ulsrud Thea. Det er Gilden Balder som har noen lengder til, 8 Ulsrud Thea som spurter frenetisk og nærmer seg, stikker til 5 Dragon, 6 med Victor som kjemper om tredje. Nummer 13 Gilden Balder, vinner mest, vinner også Kristiania-pokalen. Kalbroskøpens finale, 13 Gilden Balder fra 8 Ulsrud Thea, tredje til 5 Dragon.